da har altså tidspunktet kommet for å trekke vinneren av drona. Vi har hatt med oss postkassa rundt hele landet, eller I hvert fall Trondheim, Bergen og Oslo. Og nå heller jeg innholdet opp I boksen. Sånn boks. Bra. Vinneren Anders Mjelde. Så Anders Mjelde vinner altså DJI Phantom 4 Pro. Gratulerer, Anders. Ja, hei Anders. Du snakker med Anders I monitor. Ja, du synes det var bra? Ja. Ja. Nei, for vi tar jo og ringer litt rundt sånn I ettertid, men akkurat deg ringer vi først og fremst for å fortelle at du har vinnet I en drone. Det helt sant?